Vi kom meg over halvveis på vannet der, og så var det, tenkte jeg liksom at det er hele tiden fin neste stein, gå til den og sette meg delmål, og prøvde veldig bevisst ikke å se utover vannet, for det ble ganske sånn, det er langt å se langs vannet der. Jeg tenkte at jeg må holde meg med fokus på det nære og klare det, og så tenkte jeg, jeg vil ikke dø fra familien på denne måten. Det jeg så de på en måte for meg, og det ga meg jo en enorm kraft, tenker jeg sånn i etterkant, i forhold til hele den ettermiddagen hvor jeg så Nina, ja, min livs kjærlighet til Nina, og barna elsker jeg jo overalt i denne verden, og de var på en måte, de ga meg en enorm kraft gjennom hele den ettermiddagen da.